Väntar dig på mig. Ute där dig tre står så stilt och lyer. Virka med som det. Så stille som dig står. Bara av och till. Ett lite ekon över furugreiner går. Jag väntar här en gång. Att något kanske sker. Att kanske kommer jag tog. Och att jag känner någon där. Koppen mine to, så kjenner jeg en ny. Det bråker som en føss, det hoser som en sky. Når allting rundt meg står, så stilt som bare det. Ja, bare solen snik seg stille bak et tre. Hva venter med seg på? Det så himla rart. Det venter, venter spent, ja, jeg kjenner det så klart. Jag mig här to, vad nu går jag fan på. Det inte här täckon här som jag kan se. Men ute det stilt, jag kallar stille vär. Jag känner stöd smittar och flyt i mig här jag är. Men det som det betyr, det vet väl inte jag. Något i sitt väsen öppnar dörren för mig.
was listening to the ocean. I saw a face in the sand. But when I picked it up, then it vanished away from my hands. Gone. I had a dream, I was 7, climbing my way in a tree. I saw a piece of heaven waiting in patience. And I was running far away. Would I run off the world someday? Nobody knows, nobody knows. I was dancing in the rain. I felt alive and I can't complain. But no, take me home where I belong. I can't take it anymore. I was pain. Was a painting of you, and for a moment I thought you were happy, but then again it wasn't true. And all this time I have been lying, oh, lying in secret to myself. I've been putting sorrow on the forest place on my show. Running far away, would I run off the world someday? Nobody knows, nobody knows. I was dancing in the rain, felt alive, and I can't complain. Far away, would I run off the world someday?
If I show a fret, would you go ahead and find somebody else? And if I act too tough, know that I care about you. I'm honest, no offense. No, I could never fake it, like players always play it. Arrest me if I hurt you, but no apologies for being me. I just wanna be pure. You know I'm terrible at putting up a show. Oh, oh, that's what you wanted me for. So I get pissed off when you ask me to be more. Oh, you know I'm terrible at putting up a show. Oh, oh, that's what you wanted me for. So I get pissed off when you ask me to be more.
Ja, vi dysses nesten litt meditativt ut Isfjorden på rolig sjø. Vi i nærheten av innløpet til Grønnfjorden og Barentsburg, mens vi altså seiler ut mot åpent hav. Og det som mange har lurt på, ikke så lyst på Svalbard nå som da dette opptaket ble gjort for 177 dager siden. Men vi sender det nå, fordi at den 9. februar, når vi ferdig med denne 9 døgns lange seilasen, så det nøyaktig 100 år siden Svalbardtraktaten ble underskrevet. Og Per-Arne Totland, du med meg og følger sendinga nå på direkten og kan veldig mye om Svalbardtraktaten, hvordan den ble til. Men hva det egentlig Svalbardtraktaten har gitt oss nordmenn rettigheten til og andre land? Jo, Svalbardtraktaten jo en veldig spesiell folkerettslig konstruksjon. Og ikke bare den eneste traktaten etter Første verdenskrig som fortsatt gjelder, men den også den eneste som faktisk gir et landområde til en stat med begrensninger i hvordan denne staten kan bruke dette med landområdet. Men Svalbardtraktaten sier 5 ting grunnleggende. Det ene at Svalbard norsk, det norsk suverenitet på Svalbard, så det det ingen tvil om. Det betyr at det liksom Norge og norske myndigheter som bestemmer der. Vi bestemmer på Svalbard. Det våre lover og regler som gjelder. Ja, og Svalbard vårt. Det andre at vi må dele Svalbard. Det fri adgang til Svalbard. Alle borgere og selskaper i land som har signert traktaten kan fritt komme til Svalbard og drive med næringsvirksomhet. Dette likhetsprinsippet, det det andre viktige i Svalbardtraktaten. Det tredje at det militære begrensninger. Vi kan ikke ha faste militære anlegg på Svalbard, og Svalbard kan ikke brukes i krigsøyemed, som det heter. Vi må huske at denne traktaten kom like til Første verdenskrig, så dette var viktig. Det fjerde at det kan ikke inndrives skatt på Svalbard som kan tas hjem til Norge. Så skatt som skrives ut på Svalbard må bli på Svalbard. Det betyr at alle penger som betales inn fra de som bor der, det skal brukes? Det skal brukes der, og det skal ikke inndrives mer enn det som trengs, egentlig. Og det det som gjør at det for eksempel ikke moms på Svalbard, for det jo en norsk nasjonal avgift. Og det siste bestemmelsen i Svalbardtraktaten også ganske imponerende, for i 1920, for 100 år siden, så påla man Norge et særlig miljøansvar på Svalbard. Selv for 100 år siden så man hvor sårbar den arktiske naturen var, og påla Norge å verne om denne arktiske naturen i Svalbardtraktaten. 5 punkter, det virker ganske ryddig, det virker ganske enkelt, men det mange konflikter opp gjennom årene, og ikke minst i våre dager. Det kan du fortelle mer om etter hvert. Men nå også, så vi på vei ut Isfjorden, og mange lurer jo på hvor vi til enhver tid og hvis dere går inn på nettsiden til nrk.no/svalbard, så kan dere hele tiden se det kartet her, og se den der svarte prikken som da MS Spitsbergen, og nå vi mellom Kolsbukta og nærmer oss innløpet til Grønnfjorden, hvor vi ikke skal gå inn, men fortsette ut sør for Dømansodden og ut i åpent hav og på vestsiden av forlandet. Der kan dere på nrk.no Svalbard, så kan dere også ta kontakt med oss. Der en plugg hvor det står ta kontakt og sende inn spørsmål. Eller så kan dere følge emneknagg NRK Svalbard og sende inn deres reaksjoner på sendingene.
Ja, det var lite av et melodivalg som ble brukt her. Russerne skjøt først. Det er jo ikke så veldig beskrivende heldigvis for den situasjonen som vi har på Svalbard nå. Vi følger med. Der en seilbåt I det fjerne, ser du det, Per-Arne Totland? Mm. De har jo mye tettere kontakt til havet enn det vi hadde på MS Spitsbergen, som jo et ganske stort skip, selv om det atskillig større skip som går rundt Svalbard nå. Hva det vi ser der da? Det en... det dødmannsodden? Ut fra Trygghamna der, det det som vis-a-vis Grønnfjorden, innløpet til Grønnfjorden og Barentsburg. Vi nærmer oss Grønnfjorden. Ja. Mm. Det jo litt sånn vanskelig helt å beregne avstander når vi har de der fenomenale kameralinsene. Litt lurt av optikken her av og til. Vi gjør det. Men som sagt så det mulig for alle som har lyst til å til enhver tid følge med på hvor skipet vårt og gå inn på nettsida nrk.no/svalbard og da følge med på kartet hvor båten Og der går det altså an å stille spørsmål og komme med kommentarer. Men vi pratet om russere, Per Arne. Det spennende å ha med en forfatter med så mye historisk kunnskap om Svalbard som du har. Og det var en russisk dame som virkelig var en krumtapp når det gjaldt Svalbardtraktaten, Alexandra Kollontai. Det var det. Det var måtte en dame til å gjøre vei I vellinga. Men hvis vi et øyeblikk rykker tilbake til 1920, så var jo ikke da Sovjetrussland med på Svalbardtraktaten. De var ikke en del av det gode selskap I Europa. Men det gikk likevel ikke mer enn 3 dager etter at traktaten var signert, så ramler den første harmdirrende protesten fra Moskva inn på utenriksminister Nils Ihlens bord, og russerne ironiserer over denne lille nasjonen som I alle mulige sammenhenger tar til orde for brede internasjonale løsninger. Når Norge ser sitt snitt, så kupper de Svalbard. Og russerne hadde helt rett. Det var det vi gjorde. Mm. Så russerne var rasende ganske lenge, men så skjønte de at de måtte komme til enighet med Norge. Og det som skjedde da Alexandra Kollontai, en av Vladimir Lenins medrevolusjonære, og angivelig også en av hans mange elskerinner, kom til Norge som handelsutsending etter å ha blitt sparket fra jobben som sosialminister etter at Stalin hadde overtatt, så snekrer hun følgende løsning. Og det at Sovjetunionen, eller Sovjetrussland som det heter, villig til å akseptere Svalbardtraktaten og norsk suverenitet I bytte for at Norge aksepterer kommunistregimet I Moskva. Dette da 7 år etter revolusjonen. Ingen land har akseptert kommunistregjeringen, og de sugende på internasjonal anerkjennelse. Så det blir hestehandelen. At Norge skal bli det første landet som anerkjenner kommunisten I Moskva I bytte for at Kreml aksepterer Svalbardtraktaten. Men så ble vi slått på målstreken. Vi var ikke de første. Det var den nye Labour-statsministeren I England, Ramsay MacDonald. Og så var det fascisten Benito Mussolini I Italia. Og så var det den norske høyreregjeringen som var den tredje I verden til å akseptere kommunistene I Moskva. Og da hadde på en måte alle 3 ytterpunkter I verden sagt ja da, så da kunne landet følge etter. Da kunne vi puste lettet ut, og I 1925 så kunne vi ratifisere Svalbardtraktaten og vedta Svalbardloven og heise flagget på skjæringen I Longyearbyen. Så det gikk 5 år fra han var signert til det virkelig gikk gjennom, ja. Og den ble en norsk suverenitet. Ja, til vi så å si kunne, hadde fått gjort unna papirarbeidet, hadde fått full internasjonal aksept og kunne gå videre på Svalbard. Ja. Men det var en ganske dristig øvelse at norske myndigheter var villige til å anerkjenne den omstridte russiske revolusjonen. Ja, det var omstridt I Kristiania, men samtidig så var det norske suget etter å komme videre på Svalbard såpass sterkt at det var ganske bred politisk enighet om at den pilen får vi svelge. Og dette var altså, Alexandra Kollontai var en viktig arkitekt bak dette der. Litt av et kvinnfolk, fortell om hun. Hun var jo da handelsrepresentant. Hun var adelig. Hennes far hadde vært general I tsarens hær, men hun var I landflyktighet frem til revolusjonen, fordi hun var revolusjonær. Hun bodde faktisk I Norge. Deltok på Arbeiderpartiets landsmøte så tidlig som I 1915.
og så da sendt tilbake til Kristiania når Stalin ommøblerte regjeringen da han kom til makten. Og hun var jo en elegant dame, hun kunne føre seg, hun var opptatt av litteratur, musikk, teater, så hun forførte jo den norske eliten i Kristiania. Norske politikere nærmest spiste av hånden til Alexandra Kollontai, og ikke minst utenriksminister senere, stortingspresident Mowinckel. Og ettertiden har vist at hemmelige stortingsdokumenter fra disse forhandlingene, de satt Kollontai med hele tiden. Som hun fikk fra kommunister som satt på Stortinget, og som hun nok også ble visket noen ord i øret av Mowinckel, fordi de hadde et så tett forhold. Så man kan si at Alexandra Kollontai var den første sovjetiske politiske etterretningsagenten i Norge. Vi har utvist ca. 70 slike etterpå, men Alexandra Kollontai, hun fikk St. Olavs orden i 1944. Var det for at folk var så begeistret for henne? De var liksom forelsket i annenhver enn Maria, da? Ja, hun var veldig charmerende og ekstremt dyktig, og var også en venn av Norge. Så det er klart hun gjorde mye for de norsk-sovjetiske forbindelsene. Og hun var en størrelse, en kjendis i sin samtid. Hun var verdens første kvinnelige ambassadør, så hun var en størrelse. Dette er bare en av uendelig mange historier om personligheter som er knyttet på en eller annen måte er knyttet til Svalbard. Dette var da på tidlig 20-tallet eller midten av 20-tallet hvor dette foregikk. Så har du også en anekdote fra 1944, et litt stort hopp. Hvis vi hopper, en ikke lite kjent mann ved navn Trygve Lie. Ja, vår utenriksminister i regjeringen Nygaardsvold, senere generalsekretær i FN. Mm. Svalbards militærstrategiske betydning, den var ukjent helt fram til 2. verdenskrig. Da begynte man å skjønne det som mange forbinder i dag med Svalbard, nemlig den militærstrategiske betydningen. Så Trygve Lie... Du sier militærstrategisk betydning, det skal jo være... Det skal jo være det med militarisert zone. I fredstid skal det være det. Ja. Hva som skjer i krigstid er ingen herover. Ok, det er andre regler. Eller ingen regler. Det er i alle fall andre ting som skjer. Mm. Men Trygve Lie er da i Moskva, har vært i møter i Moskva i november 1944. Et par uker etter at sovjetiske styrker har gått inn i Finnmark, frigjort Finnmark. Da kom han fra London. Da kom han fra London, via Stockholm, hatt møter i Stockholm. Mm. Ligger i sengen sin midt på natten, i sengen sin på Hotel National, like ovenfor Kreml, på andre siden av manesjeplassen, og blir da vekket av telefonen. Og blir innkalt til utenriksminister Vjatsjeslav Molotov midt på natten. Og blir da møtt med et krav fra sovjetisk side om at Sovjet skal ha Bjørnøya, og for øvrig skal det opprettes et felles norsk-sovjetisk styre over Svalbard. For da var russerne ganske høye og mørke, fordi de var bare i ferd med å frigjøre Finnmark. De var høye og mørke. Og hadde gode kort. Og de så nok hva som lå i fremtiden, og tenkte at Svalbard kan være fornuftig å ha hendene borti. Og Trygve Lie, han var jo litt usikker på dette, for da hadde sovjetiske soldater akkurat kommet til Finnmark. Trygve Lie var glad for at de kom, men var veldig usikker på hvor lenge de hadde tenkt å bli. Så han tok med seg spørsmålet tilbake til London. Og det som da skjer er faktisk at den norske regjeringen i London kommer med et motforslag til Kreml, nemlig at Svalbard skal fortsatt være norsk, men vi kan tenke oss, og vi er åpne for, og vi foreslår faktisk, å opprette felles norsk-sovjetiske militære styrker på Svalbard. Oi, det er kanskje et dårlig uttrykk å si bombe. Ja, det slo i hvert fall ned som en bombe, og da dette ble kjent etter krigen, Så ble det jo ganske mye rabalder rundt dette i Stortinget, selvfølgelig. Men se på skjermen nå. Det er påfallende mange store golfballer på høydedragene på Svalbard. Hva er det vi ser der? Ja, bak Barentsburg, oppe på høyden der, så har russerne bygget en satellittstasjon, hvor de tar ned data fra satellitter, som går da i det som heter Polar Bane, som er da både kommersielle data, værmeldingsdata, hva det måtte være, og sikkert også militære data, på samme måte som den norske Svalsat-stasjonen på Platåberget i Longyearbyen opererer.
Men jeg avbrøt deg midt i de store forhandlingene. Altså de norske myndigheter var i ferd med å ville opprette et felles militært strategisk samarbeid. Felles militære baser og et felles militært forsvar av Svalbard. Heldigvis, så da freden kom, så ble Kreml veldig opptatt med veldig mye annet i Europa. Og før de kom tilbake, så hadde norske myndigheter sett hvilken vei det bar i Europa, og starten på den første starten på den kalde krigen. Russiske soldater, sovjetiske soldater var ute av Finnmark igjen. Og Norge hadde begynt å orientere seg mot Vesten. Så svaret da fra regjeringen Gerhardsen ble at beklager Stalin, jeg tror ikke vi skal gjøre dette likevel. Og man kan jo tenke seg, hvis russerne med en gang hadde akseptert det norske forslaget om et felles norsk-sovjetisk forsvar, hvordan ville da nordområdene sett ut i dag? Hvordan ville vårt NATO-medlemskap fra 1949 ha utviklet seg? Mye kunne sett veldig annerledes ut. Absolutt. Åh, jeg blir nesten litt andpusten av å få så mye dramatikk servert på en fredagskveld her, mens MS Spitsbergen altså seiler forbi, og der ser vi helikopterbasen utenfor Barentsburg. Da ble det plutselig litt bebyggelse igjen. Nå er det like før vi kommer inn til innløpet til Grønfjorden. Og inn i Grønfjorden så ligger Barentsburg, og der vil jeg tro at både du, Arne, og du, Per-Kyre, har mange opplevelser fra. Jo da, man har hatt anledning til å komme på besøk dit. Og da lander vi jo med helikopter på de bygningene som vi ser her inne. Det som ligger på Heråten, som er deres nesten et eget lite samfunn for de helikopterflyverne som bor her. Og det er jo den kommunikasjonen som i dag russerne har til og fra sitt hjemland. Det er helikopter til Longyearbyen og derfra tilbake med ruteflyet til fastlandet. Ja, for nå ser vi ikke Barentsburg enda. Dette er altså bare helikopterbasen som ligger noen kilometer unna. Hvorfor ligger den akkurat der? For det der kullet er. Jo, Barentsburg, ja, men helikopterbasen. Ja, helikopterbasen. Nei, det er, hvis jeg er rett, men der kan han Arne rette meg. Russland begynte egentlig å bygge flyplass. De begynte å bygge i striper, men det fikk de ikke lov til. Og så gjorde de det om til en helikopterbase. Og da snakker vi om, det må også Arne har datoen her. 70-tallet. Nei, dato er din, ditt ansvar. Nei, men det er 70-tallet. Det er 70-tallet, ja. Så de har holdt på så lenge. Men det som er interessant med denne fjorden her, og den fjorden på andre siden, det er jo det at vi vil jo kalte det for en fjord, men engelskmennene som kom hit kalte det for Green Harbor. Altså det som var viktig for dem var at de kom seg endelig til havn. Etter at de seilt med seilbåt kanskje 2 eller 3 måneder over havet, og kom seg rett inn en fjord og kom de i havn, så kalte de den for Green Harbor. Når de norske selfangerne kom opp hit og hadde jo gamle engelske kart og dokument, så kunne de, skjønte jo ikke det språket, de fleste av dem. Så det var Grønne Herberget. Og tvert over fjorden, på andre siden, var det en som heter Safe Harbor. Vi vil jo si Trygghavna. Nei, Sauhavna heter det her oppe. Men dette var to veldig viktige sidefjorder, for det var de første du kom til og kunne legge deg i ro og hjelpe, jobbe med seilene og spleise tauene og begynne å se etter jakt. Ja, det å prøve å tyde stedsnavn på Svalbard, det er jo en vitenskap i seg selv, men nå skjønner vi litt grann hvordan det har blitt til. Da. Det er ikke alt som er helt sånn saklig begrunnet, det er rett og slett en språkforvirring. Nei, men det fungerer. Ja. Det er det viktige. Men
Rundt den odden der altså, der ligger Barentsburg, og det en russisk gruveby, og der bor det folk, og der bor det ikke bare gruvearbeidere, men der bor det gruvearbeiderfamilier. Så det en liten by som hadde sin storhetstid, og så så den litt sånn sliten ut, vil jeg vel si at den gjorde det en stund. Men nå skinner den litt grann igjen, Arne. Har du vært der det siste? Ja, jeg har vært der det siste, og det en markant forskjell. De har ryddet veldig opp. Det jo det fremste tegnet. Så har det vært litt fasadepynting, omtrent det samme som vi ofte driver på med. Og så har de faktisk bygd et nytt hotell. De satser på turistnæring. Det har de snakket om i mange år. Men nå ser det faktisk ut som de gjør det. Bare legge til på den helikopterbasen. For Grønfjorden her, det en fjord som nesten alltid fryser, eller jeg vil si alltid fryser til is. Det ikke alle fjorder her oppe som gjør det. Så de får jo ikke båt inn der hele året. Så derfor blir jo den helikopterbasen enda viktigere. Og så jo Barentsburg selvfølgelig eksempler på det gode forhold, altså hvordan forholdet mellom Norge og Russland har fungert på Svalbard. Vi har seilt et par timer eller noe sånt, og altså redde inn i russisk land, det jo norsk land, men så nært bor vi hverandre, og det har fungert i alle år. Så selv under den kalde krigen, så ble det holdt kontakt mellom Barentsburg og Longyearbyen, selv om det i resten av verden var ganske stengte linjer. Og inne i fjellet her så det altså kølutvinning. Men du pratet i sted om, Per Gyrre, at den kølåra som vi passerte ved Grumantbyen, ja. Den gikk liksom stadig djupere. Ja, så her driver de under fjellet, under det fjellet vi har rett for her. Den går ned fra, og det skal være tror jeg, over 100 meter ned i bakken under der, under meget vanskelige geologiske forhold. Så de strever med å få ut den kulla de trenger. Tenk på det, du langt inne i fjellet, og så du til og med under havet. Ja, under havets nivå, til og med under bunnen av Grønfjorden. Skal vi sende en hilsen ned? Ja. Jeg skulle si, jeg har vært inne i den gruva, og tatt toget ned på disse skinnene som skrangler noe forferdelig, altså vogner som rister og skrangler. For du, i Barentsburg så går du jo inn i et kontorbygg, altså det liksom, du ser ikke at det en gruveinngang. Du går inn i et bygg, og i en etasje der ser lumpen, altså der de skifter. Og så tar de tog inn i fjellet. I og for seg det samme som man gjorde i Sulitjelma og andre plasser. Men det en heisatur uten like å komme ned i fjellet der, altså. Var du glad da du kom opp igjen? Ja, i og for seg. Det var en spesiell opplevelse. Men veldig morsomt å ha vært der. For dette jo en gruveproduksjon som i motsetning til det norske som vi har i Svea, aldri har vært lønnsom. Den handler om tilstedeværelse. Og det jo i det bildet, eller det lyset man må se at de nå satser på noe som kan være mer lønnsomt, nemlig turisme. Du har jobbet på Svalbard, som vi har snakket om tidligere. Du har vært redaktør av Svalbardposten blant annet, og så har du vært guide, og har vært veldig mange steder rundt omkring, og selvfølgelig mange ganger i Barentsburg. Har du en spesiell minnerik tur dit? Ja, altså, Barentsburg jo på en måte det målet veldig mange turister har. Og en i og for seg grei tur, og så har du en litt lengre etappe ned til noe som han til Kyrre kan snakke mer om, Isfjord Radio. Og da det jo veldig greit å minne en om at vi i Isbjørns rike. Altså, det vi som gjester her, og her ligger fangstasjoner, russiske fangstasjoner her inne som antagelig, så vidt jeg vet, der det har vært en og samme person har overvintret lengst. Så det sier jo noe om at det fangst. Og vi har flere ganger i det terrenget her, i til dels dårlig vær, på vinterstid, med turister møtt på isbjørn. For det er den som er sjefen her. Nå skal jeg bare henlede oppmerksomheten. Nå ser vi altså ja. Rett inn mot Barentsburg der. Her vi står også. Kulltippen helt der inne, der hvor kullet kommer ut av gruva og blir liggende i store hauger. Og så ser du bebyggelsen oppover lia. Det ganske bratt fra havna opp til selve bebyggelsen. De har modernisert havna, sånn at den tar imot båter på en helt annen måte enn den gjorde før. Oppe i byen så ligger de to hotellene, et som er bygd for lenge siden, og et nytt mer sånn hostel som de kaller det.
Så de satser ganske hardt på turisme. Og den ligger jo vakker til. Russland har gjort et godt kjøp der. Mange fine hus. Spesiell arkitektur, absolutt. Det er jo et poeng. Etter den siste restruktureringen av Store Norske Spitsbergen Kullkompani, så er det norske stat som eier all grunn på Svalbard. Altså eier som vi eier en eiendom hjemme, unntatt russerne. Det vi ser på her, det er russisk eid eiendom. Den kan de selge om de vil, og kan leie den ut om de vil. De eier den. Bortsett fra dem og Store Norske, det var et bittelite område syd på Svalbard som er eid av noen andre. Så de er altså grunneiere her oppe, og det har de vært siden 1927. Så selv om de slutter å utvinne køl fra gruva, så mister de ikke rettigheten til å være der? Neida, det gjør de ikke. Det er en fast grunneiendom. Skal det jo sies, så vi ikke glemmer det, at vi snakker om det er en russisk by, ja. Men flertallet av de som bor der er ukrainere. Og når vi først snakket, jeg var inne om den kalde krigen, det er også litt spesielt å tenke på i den situasjonen vi er i dag, at her har altså ukrainere og russere levd side om side i alle år. Men jeg avbrøt deg egentlig midt i en isbjørnhistorie. Ja. du var guide, og du skulle til Barentsburg. Ja. Og hva skjedde? Det er så mange isbjørnhistorier, men jeg bare husker en gang siden du spør om akkurat dette området her, for vi startet ut fra Isfjord Radio, som jo nå er gjort om til en sånn destinasjon for reiseliv. Og det var veldig dårlig vær, men likevel forsvarlig å starte ut. Vi var tre guider med hvert vårt reisefølge, og bestemte oss for at vi skulle slå oss sammen, sånn at vi kunne kjøre en foran og en bak og en i midten. Og sikten var til dels dårlig over de fjellene som vi kan skimte der. Det er mye kløfter, det er mye daler, det er mye opp og ned og sånn. Og ut av denne grauten, hvor jeg kjørte først, ut av denne grauten, så dukket det plutselig opp en isbjørnmor med to unger, bare noen titals meter foran oss. Og da er det om å huske på igjen hvem man skal ha respekt for. For det å, ja, det å få samlet turister i en sånn situasjon, få dem snudd og prøve å holde isbjørn på avstand uten å plage isbjørn, det kan være en krevende oppgave som en del av livet med å reise rundt her oppe. Også den gangen gikk det bra. Det gjør som regel det. Men hva gjorde du da, etter at liksom du hadde fått samlet og trygget turistene? Nei, det er jo det man er nødt til å gjøre, å prøve å skremme isbjørnene, eller holde dem på avstand, og så prøve å finne en annen vei rundt. Så er det jo også sånn, når du har dårlig sikt, så selv om du da har fått isbjørn på avstand, eller selv kommet på avstand, så vet du jo aldri hvor den er. For det, og det vil vi nok erfare på denne turen også. Isbjørn ser oss før vi ser den. Strong I stand before the force of elements of this wild and wondrous land. I'm powered by nature and the mystery it hides, the rain and sun and circles, a synthesis of life. I'm powered by the miracle of a newborn budding rose, to see the spring of bloom and everything that grows. I'm powered by the forest, walking in the green, where I can smell the earth and drink the water.
by rivers, running wild, running free. From the highest mountain and down to the deep blue sea, I'm powered by the ocean that calls my yearning heart to reach for the horizon far beyond the far. I'm powered by snow that covers all in white, that lets the summer sleep and slumber through the night. I'm powered by darkness in the long winter nights, when I see a glimpse of the flaring northern. I'm powered by stars on the endless sky, light years from the earth, much closer when I fly. But even if I soar in poems and songs, I must always return to where by moonlight, eternal ebb and flow, the rhythm of the nature running through my blood. I'm powered by the seasons, winter, spring, summer and fall, the ever-changing colors and the beauty of them all. I'm powered by sun shining down on me. I'm like a flower absorbing energy. I'm powered by wind blowing through my hair. I'm breathing life, breathing clean, fresh air. I'm powered by mountains, let me feel so small, so I can seize the wonder and the greatness of it all. I know I'm not alone here on planet. Allerede i Svalbardtraktaten så
så fikk Norge ansvar for å ta vare på miljøet her oppe. Og en av de sjeldne miljøtiltakene jo en geotop som fredet, altså et geologisk fenomen. Og det det som heter festningen som vi ser inne her. Denne grå murveggen som står opp. Navnet festningen jo merkelig, men det altså en del geologiske fenomen i den veggen som ser ut som kanonkule. Og de som ikke visste bedre geologi trodde at dette hadde vært en festning. Ja, og det noen sånne mørkegrå, så akkurat som du kan si fotboller, som i en mørkere farve der. Og det gir navnet til festningen. Men vi jo nå i et geologisk skille. Vi kommer ifra de horisontale kullagene som går ned i fjellet i fjorden her, blir borte, og så kommer de spisse fjellene på ytterkysten. Så den festningen de horisontale lagene som presset opp til å bli vertikal. Og det spennende der som gjør at dette fredet, at der står det øglespor, store 70 cm tretåa øglespor som står i fjellsida. Og etter hvert som erosjonen går, så faller de ut, slik at det kommer nye lag der. Så geologene følger med på dette, akkurat som i bok, hvor siden faller, det blir jo østover her da, gjør jo det til et veldig sjeldent geologisk sted. Hvilken overraskelser, og hva det ikke Svalbard har å by på? Ja, det veldig mye flott. Og så det jo så strategisk plassert at her står jo et av de fyrene som ble satt opp, ja, som ble satt opp i 33 for å hjelpe kulleksporten ut fra pyramiden, fra Grumant, Colts Bay og fra Barentsburg, og selvfølgelig Longyearbyen. Ja, for jeg vil jo tro, hvis du ser ut på deg, Per Kyrre, så må det jo være mange en båt som har brast rett inn i den der sokkelen der. Ja, det var to skip som hadde gått på grunn, blant annet et på andre siden av fjorden her, som var en av bakgrunnene til at de fikk dette fyrvesenet. Det var jo også isbrytere her oppe som russerne hadde for å kunne forlenge sesongen så langt som mulig. Dette var jo de to-tre første årene de drev kulldrift her oppe. Norge hadde jo holdt på da siden i 1916, så vi var vant med. Vi sluttet de tidligere sesongene i russerne. Så nå står vi altså i et geografisk skille, nei, geologisk skille. Og det altså Barentsburg og Grønnefjorden der, og så det festningen der. Og like ut på pynten her på Babors side om en liten stund så passerer vi Isfjord Radio. Og etter det, da kommer vi til å gå på utsida av Prins Karls Forland, eller Forlandet, litt langt ut i havet, for det hadde jo kanskje vært mer spennende å gå på innsida av Forlandet, men vi har vel for stor båt til det. Nei, der det 4 meter på det trangeste med pynten der, så det tror jeg ikke vi har gått. Men det jo veldig flott å se Forlandet på yttersida med salpynten og Forlandsletta og fjellene oppover der, så det mye natur, flott natur. Og i morgen tidlig så kommer vi til å våkne opp i Kongsfjorden. Ja. Det gleder jeg meg til. Det skal bli flott. Men først så tar vi med oss Isfjord Radio med litt av sted. Ja, det vel en liten. Du ser Masta der. Du kan se Masta der ute på den hovedstasjonen der. Og det som skjedde var jo det at de bygde jo da i bosetning der med overvintrere. Og det var med smie, det var med verksted, elendig havneforhold, så båten måtte heises opp og ned med heisekran. Og så bygde de, satte dem opp i flaggstang, 12 meter høy. Kan tenke seg at du så den langt ute i havet når du kom. Det var en av hensiktene. Så kom jo da 2. verdenskrig. Hele den norske og russiske befolkningen ble evakuert høsten 41. Det siste stedet som ble evakuert, og som så ble ødelagt av de militære styrkene, det engelske, det var Isfjord Radio. For der hadde de holdt telegrafien gående kontinuerlig, slik at tyskerne på fastlandet skulle tro at alt var normalt, mens de samlet disse befolkningen, over 900 nordmenn og 2000 russere, samlet dem, fikk dem ombord i et stort turistskip, sendt ned til Murmansk, samlet alle fangstmennene, hentet folk fra pyramidene, fra gruva nede i Sveagruva, og så dro de ut. Og det siste de gjorde var å tilintetgjøre Isfjord Radio. Avslutningen på den norske tilstedeværelsen, og man visste ikke hva fremtiden ville bringe. Today we introduce a new series of programs on the Arctic group of islands known in the English-speaking world as Spitsbergen,
and officially bearing the old Viking name Svalbard, the land of the cold shores. The territory of Svalbard between 76 and 80 degrees north, exactly due north of Norway, was no man's land for centuries. It was by international agreement placed under Norwegian sovereignty in 1925 with a proviso that those nations who had a traditional stake in the hunting, fishing, and mining in Spitsbergen were allowed to continue their activity in the islands. This is a reason for the existence of a large Russian settlement in this Norwegian outpost in the north. Our reporter Arne Aasgaard visited the islands in the summer, and his first report is on Isfjord Radio, an Arctic communication center. The main thing about Spitsbergen one feels on the voyage up is that this island group is so far away, far north of everything in Europe. After traveling for 36 hours in a small ship due north into the Polar Sea, I must say I did not expect much. At any rate, it was a surprise finding a large modern building on the shore plateau at Cape Linné, which lies at the mouth of the ice harbor, or Isfjord, the long inlet with its many spectacular branches between serrated mountain ridges, the fjord that has given the name to the Arctic Radio Center, which is lodged in that modern establishment with all its civilized amenities. Neither did I expect to meet so much, such teeming bird life in full cry in the midst of a flowering tundra vegetation round the station. The yellow Arctic poppy, several rumex species, and the wonderful carpets of the red saxifragia had come out a few days prior to my arrival in early July. This is the hectic period of procreation for both the plants and the Arctic species of birds, of which this recording includes a few of the most vociferous: the Arctic tern, the eider, the long-tailed duck, and the snow bunting. The snow bunting is the favorite of many of those who winter in the Arctic, because it arrives early and keeps on singing cheerfully throughout the short spring and summer season. That recording was simply made by sticking the microphone out through one of the windows in the radio station, and it was an interesting parallel to the electronic cacophony of sound inside in the operational room, where three sets of receivers and one transmitter were in operation more or less simultaneously. Bode Isfjord, did you check 411, is it? Bode Isfjord, did you check the tender 411? Isfjord, Bode, negative. I say you're in present position and you're remaining present. Mr. Selnes is the radio operator in the control room at Isfjord Radio tonight, and Mr. Selnes, you had the contact with a Japanese aircraft, didn't you? Yes, affirmative. It was Japan Airlines flight number 411. He is en route from Anchorage to Copenhagen. I seem to hear two voices for a while in your loudspeaker. Was that... It was a Danish station on Greenland, I called see. Sondrestrom. Well, it's perhaps important to say at once that Isfjord Radio, as we say in Norwegian, is the center of a flight information region, a very important region, which takes on the international flights from Copenhagen, Hamburg, Amsterdam, Orléans in France, across the Polar Sea. And there are even some Russian flights from Moscow via Murmansk to Havana
receiving messages and reports via this important polar radio station. Now, could you explain a little of the procedure when you are in contact with one of the many aircraft across the polar sea? Yes, at first the flight gives its present position and the time for the present position, and then the flight level, the temperature outside the aircraft, and also a wind report, a spot wind. And it also gives an estimated position for the next hour. The region for which Isfjord Radio is responsible is only one part of the polar sea. The other stations, you mentioned one on Greenland, and there are some others too. Yes, they have each flight information region, and Bodø, a Norwegian station in northern Norway, and Isfjord are situated in the same flight information region. So we cooperate in this region. Well, have you got to attend to that one, or? No, he wasn't calling me. It was another flight calling Sandstrom. Yes, Sandstrom is an airport in sort of the middle part of Greenland, isn't it? Yes, on the west coast. Mm-hmm. And then you have this region being covered by the station north on northeast Greenland. Are there any stations on Iceland? Yes, we have Keflavik, an American air base, but on the network they are called Iceland. Mm. Now, we have reached about midnight local time, and well, this must be rather confusing, this time schedule up here in the far north. But is this the busiest time? I mean, from about midnight and onwards? Yes, it is flights from this time, flights from Anchorage going to Europe, and in the evening we usually have flights the other way. Mm-hmm. So these are the passengers flying across the polar sea to reach Europe in the morning. That is right. Now, which other flights do you expect this on this watch of yours? Well, next I got Scandinavian Liner 88, SAS flight from Anchorage to Copenhagen. He is about 1 hour behind this Japan flight. Mm-hmm. And do you expect any Russian flights tonight? No. Not tonight, but we very often have these Russian flights. They call us if they cannot reach Bodø direct. They call Isfjord and ask for service. Mm-hmm. Now, what kind of service is it? Is it mainly a positioning and weather report? No, it is only a position report. Is that again Bodø? Yes, it is Bodø operating with another flight. It is a military flight. I see. Well, Mr. Selnes, you seem to have a very busy time during this night watch. There are more aircraft going across the polar basin in the night than in the day. But are there more traffic in the summer than in the winter? No. These are regular flights, so we usually have the same number of aircraft to attend to over the same period of time. Sometimes it happens that we get extra heavy traffic. I remember the period of the Olympic Games in Tokyo in 1964, when we had 9 or 10 aircraft calling us at the same time. It wasn't at all easy, you see. I can quite believe that.
Is there any local air traffic on Spitsbergen? There's no aerodrome here, but there are albatrosses, seaplanes coming up. Yes, mainly in the winter time, they come here for dropping mail at the station, and some of them also land in Longyearbyen here on Spitsbergen on a made aerodrome. Yes. On the snow, on the packed snow. So when you are dropped mail here at the station, you can sort of more or less guide your own aircraft to the station. Well, this radio station is situated on the Cape Linné, which is named after the famous Swedish naturalist. And here on the Cape Linné, there's also a radio beacon and a lighthouse, an automatic light, for the ships coming to the ice fjord, which is the place where you find the great settlements in Spitsbergen, the Norwegian Longyearbyen, or Longyear City, and the Russian settlement. And you have to keep an eye on the shipping too, haven't you? Yes, we also have a coast station here on Cape Linné. The same man on duty on the coast station and the air radio. And is there much traffic? Not much, I suppose. No, not much. Only in the summertime we have this coal loading ships going to Longyear and Barentsburg, Russian ships and Norwegian ships. Yes. How long is the shipping season? Is it from April about? No, May perhaps? Oh, from the middle of May till the middle of November in the autumn. It must be quite a lonely job, this on this high altitude. You are in constant contact with the world at large, so to speak. You have all these air routes going across the polar sea, and you are in daily contact with the companies and the stations round about the polar basin. Yes, it helps for the loneliness. You don't feel so lonely when you have contact with the rest of the world. 190-170-0 Well, everything seems to be going according to plan, but what about emergencies? Emergencies? Well, especially in winter time, it happens that the largest airport in Northern Europe are closed on account of fog or snow. Then it is our responsibility to help diverting the polar flights to alternative airports, and occasionally we have a very busy and intense traffic throughout the night. And those tense periods, I suppose, help to relieve the tedium of the long, stretched out polar night. Yes, it does. Once a day, Mr. Selnes and his colleagues at Isfjord Radio established contact with the nearby Russian station in the Barentsburg settlement, and I think it's fairly symptomatic for the smooth cooperation and the friendliness between Norwegians and Russians in this Arctic archipelago that the Norwegian weather reports from Isfjord Radio are partly based on the Morse signals from a daily Russian weather balloon. And it is also symptomatic, this friendly greeting that invariably closes the interchange in the Arctic air, as Mr. Selnes explains, 73 best wishes for your whole family. Best wishes, 73. All the best for you and your family and your grandmother and grandmother.
sträcka sig tillbaka. Temperaturen ökar i hav och på land. Vi är på kurs mot fel hamn. Arktis är varm. Arktis är
heit under, så vidunderlig, når du fyrer meg fram. For om det blæser ville vindar, og brenning bryter I vi kjær, hever jeg hamn I dine armar, jeg kan kvile meg der. Om jeg går gjennom djupe dalar, om jeg står fram om høge fjell, gjev du meg ro I dine salar, når det stilnar mot kveld. Steg blir tunge og stien smal. Sett deg så fot framfor fot. For jeg vet du vil komme, og jeg vet det vil bli heit under, så vidunderlig, når du tek meg I. Ser dere hytta som vi skal overnatte I natt? Etter 4 timers båttur så vi kommet fra hit. Men denne stranden her, den tydeligvis populær av flere. Den allerede besatt.